Takk, president. For litt over et år siden så debatterte Stortinget oppfølgingen av NOVA sin barnehusevaluering fra 2021, som flere også har påpekt i løpet av den debatten. Denne evalueringen har konkludert med at barnehusen er et viktig, høykompetent og godt innarbeidet tilbud til barn og unge politianmeldte saker om vold og overgrep. Men den konkluderte også med, president, at det fremdeles er området i landet vårt der lang reisevei til barnehus fortsatt er en stor utfordring, og lange reiseavstander i Nord-Norge ble spesielt trukket frem. President, i debatten i fjor så sa justisministeren at, citat, «Det er naturlig å vurdere om det er riktig å etablere enten flere barnehus eller andre modeller for å gjøre barnehusen tilgjengelig for flere barn». Jeg synes det var en god uttalelse av justisministeren, og at regjeringen skal gjøre en vurdering av behovet som en av tiltakene i opptrappingsplanen. Men president, problemet er at det som sies av regjeringen ikke gir gjenklang ute. For i januar i fjor så opprettet Statens Barnehus Tromsø sammen med Troms politidistrikt en midlertidig underavdeling i Harstad. Det ble gjort fordi det er svært vanskelig å frakte barn fra Harstad til barnehuset i Tromsø, særlig i saker der barn ikke kan følge seg egne foreldre, altså såkalt aksjonssaker, og derfor må hentes ut av skole og barnehage på avhørsdagen. Men også på grunn av den juridiske og medisinske oppfølgingen mange trenger i ettertid, og også fordi å dekke et hull i tilbudet som i dag er mellom Tromsø og Bodø, som har altså en kjøretid på 9 timer. Det skjedde selv om det var et stort behov, og underavdelingen kunne vise til gode resultat, så ble den altså avviklet. Regjeringen ble flere ganger utfordret på om denne avviklingen var riktig, men regjeringen valgte å ikke bidra til at den kunne fortsette. Det er veldig synd, president, og det er tydeligvis viktigere å bruke store ressurser på å opprette nye politikkontor i Nord-Norge som få ser behov for, fremfor å sikre den type gode barnehustilbud i landsdelen. President, i 2021 besluttet Solberg-regjeringen at det skulle etableres et nytt barnehus i Finnmark. Det var en viktig beslutning, men det har tatt alt for lang tid, og det er et problem, president, at justisministeren knyttet alle videre utbedringer av barnehustilbudet i Nord-Norge til at det nye barnehuset i Finnmark skal stå ferdig. Det må være mulig, president, å gjøre flere ting samtidig. President, jeg er opptatt av at vi får nedreiseavstandene, og at vi sikrer et mer tilgjengelig og likeverdig tilbud for barn og unge som er i en sårbar og vanskelig situasjon i Nord-Norge. Jeg håper regjeringen er opptatt av det samme, og får fortgang i arbeidet med å ta nedreiseavstandene mellom barnehustilbudene.